Du er nå kommet til Oslo kommune. Er du punktlig? Ja, det er jeg. Høyt tempo? Ja, det liker jeg. Det er Åsen her, 10 minutter før tida. God morgen, hvordan har vi det I dag? Bretter opp ærmene, og så begynner vi å jobbe. Hvorfor har vi ikke hørt noe fra Paul? Han har ikke kommet på jobb I dag, han har ikke ringt eller noe. Nei, for ta en telefon, han tar ikke telefonen, nei. Nei, det var rart, men han får streite ut med sjefen snart. Vi snakker ikke mer om dette nå, hysj alle sammen, og så jobber vi på. Du, jeg tar en tur på toaletten, tar en kjapp skvett og tilbake på direkten. Fleksibel? Veldig. Liker du å ta I et tak? Ja, ja, helt klart. Printeren visst tom for blekket. Tar du og så ringer IT-mannen, du snill? Her Tone. Tar du og får Peder til å vise henne rundt? Si hun kan stille opp 80 I morgen. Skal vi se, det var en sofa som skulle bæres opp på pauserommet. Alle gutter tar I et tak og løfter med strak rygg på 1, 2. Altså, vikarbudsjettet sprengt, så ikke ta noen sjanser nå, Bengt. Du, forresten, Anne, hun kastet opp I sted. Så da tar jeg bare og jobber over, jeg, til 5-6-tida I dag. Initiativrik? Ja, jeg jo det. Du kreativ? Innenfor gitte rammer.